Hei alle sammen. Da er vi klare for BIM-teamen igjen i dag. Dagens tema er Autodesk Construction Cloud. Jeg har med meg Frode Thomas Isaksen, som skal dra oss igjennom litt mer detaljer etter hvert. Jeg heter Pål Hove, salgssjef i Symmetry for de som ikke kjenner meg fra før. Og skal prøve å guide oss litt igjennom starten, i hvert fall før Frode Thomas går i gang med selve visningen. Litt praktiske ting. BIM-teamen kjører fredager klokka 12. Det har mange fått med seg etter hvert. Vi prøver å holde det på ca. 30 minutter, og det tipper jeg det blir i dag også. Det er bare å stille spørsmål underveis. Jeg følger med på spørsmålsvinduet også mens Frode Thomas kjører visninga og svarer, eller så svarer vi på de til slutt, rett og slett muntlig. Jeg kan også svare på noe skriftlig muligens underveis. Send oss gjerne mail. Mailadressen står nede i venstre hjørne, og det kommer du til å gjøre flere ganger i løpet av presentasjonen. Dere får mail med link til opptaket etter at vi er ferdige, og også mulighet for å gi oss tilbakemeldinger, og det har vært veldig fint om dere gir oss tilbakemeldinger på BIM-teamene, og gjerne innspill til hva vi bør ta opp i BIM-teamene. Jeg sa at vi skulle begynne med Autodesk Construction Cloud. For ikke å hoppe rett på det, så vil jeg si at det tidligere het BIM 360 lever i beste velgående, men Autodesk har da dratt i gang en ny plattform som gir litt flere muligheter. Mer detalj på det kom som sagt Frode Thomas inn på, men når vi nå snakker om Autodesk Construction Cloud, så er det ny plattform, mye basert på det som vi kjenner fra BIM 360. Mange likhetstrekk mellom det. Vi har laget en serie med webinarer, hvor vi da skal fokusere på nye plattformer for å hjelpe dere som kunder i hva ligger i det, hva er forskjellen på den nye og den gamle, hvilke nye muligheter har vi, og trekke dere litt med i den verden der. Webinarene er retta egentlig mot alle prosjekterende, men også veldig mot hva entreprenøren tjener på å bruke underlag fra de prosjekterende, altså bruke samme underlag gjennom hele prosjekt fra tidlig start og til ferdig bygg faktisk. Hva kan vi tjene på alle prosjektdata i en og samme plattform? Håper at det er en av de tingene vi klarer å besvare i løpet av denne webinarserien. Kan ACC kaller vi det ofte, så når vi sier ACC, så er det Autodesk Construction Cloud. Kan ACC bidra til å begrense mengden av dobbeltarbeid? Vi mener absolutt det. Håper kan man svare litt på det også. Vi skal i hvert fall uansett se på hva som ligger i den nye plattformen, og hva vi kan vente og se i nær fremtid. Jeg sa at det var en serie med webinarer. Jeg kommer tilbake etter at Frode og Thomas er ferdig, og gir dere litt dato og innhold på de webinarene som kommer videre utover høsten. Da tenkte jeg skulle sette over til deg, Frode Thomas. Skal vi se. Det høres bra ut. Da skal jeg bare få gjort det. Da skal du ha fått noe i skjermen din. Da håper jeg at det vises en globus. Veldig bra. Jeg ser den i hvert fall, så da tror jeg resten ser den også. Jeg har den litt på siden på skjermen, så hvis dere føler jeg ikke er kikker på dere, så håper jeg det går greit. Jeg har det bare på en skjerm nummer to. Dette er jo bare logoen for ACC. Som Pål sa, ACC Autodesk Construction Cloud, som det heter. Tar dere bare en rask tur gjennom hva det egentlig er først, før vi kjører demo. Da skal vi bare få den skjermen aktiv, sånn ja. Han var jo inne på det, han Pål. De som kjenner BIM 360 vet at det er på en måte mye likhetstrekk, men det her er på en måte det Autodesk gjør når de skal lage Construction Cloud, det er å bygge BIM 360 sammen med en del av de andre verktøyene som de har kjøpt i sin portefølje for å få en sammensydd løsning som kan fungere i hele verdikjeden fra tidlig fase til driftssetting av bygg. Det kan jo også beskrives litt sånn. Det er egentlig litt sånn beskrivende det her. Tanken er at designbiten i
et projekt blir videreført og brukes videre i planlegging av prosjektet, som igjen kan brukes til å gjøre bygging, til å igjen brukes det for i gangsetting av bygg. Det er jo modulbasert også, sånn at det kan være litt greit å i hvert fall ha en viss forståelse for hvordan det her er bygd opp. Her er det på en måte tre ting som ligger i bunnen som du trenger uansett. Det er det å kunne administrere hele løsningen, det er å kunne ha verktøy for å kunne ta ut data, altså rapporter og den type ting. Og så har du da Autodesk Docs, som da vil virke som et webhotell. Når jeg kommer inn i demoen og viser alle modulene, for jeg skal prøve å gå gjennom stort sett alle og forklare litt både hva jeg mener er fordelen med å bruke løsninger i forhold til tradisjonelle måter å gjøre ting på, men også se litt på hva mer har Autodesk Docs enn bare å være et webhotell. Så har du i tillegg Autodesk BIM Collaborate, det er hvordan du samarbeider både i designfasen og i modellfasen i forhold til prosjekter. Og så har du også en modell som heter Collaborate Pro, men da er det jo bare litt mer på teknisk, og det er jo det at du kan samarbeide og jobbe i samme Revit-modell, og at hovedfiler ligger da i BIM 360, nei, beklager, i Autodesk Construction Cloud. Vi også er jo litt sånn, kjært barn mange navn, het BIM 360 før, og den nye plattformen heter Autodesk Construction Cloud, så vi får snakke oss litt av og til, men Autodesk Construction Cloud, der har vi også den pro der du bruker Revit og har den liggende i Construction Cloud og samarbeider i plattformen. Autodesk Takeoff, det er noe som vi kommer tilbake til senere. Vi vil bare vise litt av den i dag, men det er jo på en måte en frittstående modul for å ta ut mengding. Og så har du da Autodesk Build, som er da for å drive den biten av det som vi har med bygging å gjøre. Så da tenkte jeg skulle bare hoppe over til å kjøre demo. Skal vi bare høre at vi fortsatt ser skjerm, det regner med. Noen skriker ut hvis de ikke ser. Når jeg hopper over i løsningen, den er jo da nettbasert. Den har også en viewer, det kan vi jo komme litt inn på også underveis, men her har jeg i utgangspunktet logget meg på. Pålogget bruker oppgitt til høyre her. Jeg har en del administrasjonsverktøy allerede helt fra toppen som jeg kan gå inn på her. Her er det en blanding nedover av den jordkloden som jeg viste innledningsvis og en del blå BA. Det betyr at dette er et BIM 360-prosjekt. Som Paul sa, de lever i beste velgående, de lever litt sånn om hverandre, så det er ingen problem å bare gå inn i Autodesk Construction Cloud og finne både de tidligere prosjektene du har hatt i BIM 360 og de nye prosjektene som du eventuelt har i Autodesk Construction Cloud eller ACC. Her lager du prosjektene direkte. Her kan du også ha maler som du etablerer prosjektene ifra. Så går jeg inn på å starte et prosjekt. Jeg jukser litt. Jeg har allerede startet en del faner, som dere ser oppe i toppen her. Så har jeg flere faner allerede startet, og det er også en fordel at hver enkelt plass i Autodesk Construction Cloud har sin egen sti. Sånn at hvis jeg sender denne plasseringen til noen som har tilgang på dette prosjektet, så vil de komme til akkurat samme plassering. Det kan jo være for eksempel hvis det er en gitt plassering i mappestruktur jeg ønsker å vise frem. Det vi har erfart etter å ha snakket med kunder, både som har det og som tenker å begynne å bruke det, det er jo at det er litt sånn ymse hva som brukes i dag av løsninger. De som har begynt å ta tak i å bruke BIM 360 og også Autodesk Construction Cloud, det er at det er viktig å bruke litt energi i starten på å finne ut en god måte at en ønsker å vise frem eller bygge opp et prosjekt. Her er et eksempel på hvordan jeg da nå har gått inn i den modulen som heter for Docs. Det var den som var
en horisontal på det bildet over, som på en måte et av de verktøyene du trenger for å styre alle modulene. Docs, det der du legger alle dokumenter, alle filer og så videre. Men den mappestrukturen som lagt opp til her, det kan være et godt utgangspunkt for hvordan vi ser for oss at et prosjekt som skal leve i flere forskjellige faser, kan være oppdelt. Det vi hører at generell info, det veldig greit å ha som en egen fane. Generell info er all dokumentasjon som muligens skal være tilgjengelig for alle, men som i tillegg kanskje bare skal være redigerbare av noen. Og da kommer vi inn på det som er litt av det. Det er jo at jeg kan rettighetsstyre hele mappestrukturen min, så jeg kan bestemme hvem som skal ha tilgang på den mappa og hvem som skal ha tilgang på de andre mappene her. Derfor er det en fordel å ha en generell infomappe der du på en måte samler all informasjon som absolutt alle skal ha tilgang på. Som gjør at du lett kan gi alle tilgang til en mappa, og de trenger ikke ha tilgang på det nivået at de må redigere. Det kan være nok at de har delvis rettigheter for tillatelsene som jeg ser her. Her er jo de brukerne som er på prosjektet her. Men du kan legge til brukere, selskaper eller roller. Og der hører vi blant alle våre firma også, og det er det vi ser er det beste. Det å bruke roller framfor det vi har gjort her, og bruke brukere. Sånn at i stedet for at du har navnet mitt her, så kunne det heller ha stått arkitekt. Så hadde jeg hatt rollen av arkitekt i prosjektet, så hadde jeg hatt tilgang på de plassene der arkitekten har hatt tilgang. Samme blir det videre. Du har byggesak, så har du modellene. Work in progress, altså her er modeller som hvert enkelt fag jobber med. Her er det typisk at i den arkitektmappen her, så er det kun arkitekten som har tilgang. I de andre fagene, så er det kun de fagene som har tilgang. Grunnen til at jeg da har en visning her som jeg ser alt, det er jo for at jeg for eksempel er en prosjektadministrator eller en BIM-ansvarlig som på en måte skal sørge for å kunne ha kontroll på hva som finnes av struktur. Så hvis jeg går på arkitekten her, bare for å vise et eksempel, så har jeg muligheten her til å starte en fil uten å egentlig ha noe annet. De går ikke ut av løsningen. Her har jeg muligheten til å kunne gå på den modellvisningen som er. Den modellvisningen her var jo kun en 3D-visning, men det går også an at det ligger opp 2D-visninger, sånn at man har muligheten til å kunne se på ark i tillegg. Her har vi også lagt inn PDF-er. Løsningen støtter jo lagring av alle format, men den har jo da et begrenset utvalg av formatet den har viewer på, men den lista er ganske lang likevel. Så i det tilfellet her, så har jeg muligheten til å kunne bare gå på en PDF-fil, så vil den gjøre akkurat det samme her. Han vil starte PDF-en i min viewer, og jeg har muligheten her til både å bruke målsetting, og jeg kan også bruke redlining eller markering, og jeg kan gjøre en del andre ting direkte på tegningen. Da legges det som et lag oppå tegningen, så det ligger ikke i selve tegningen sånn sett. Videre så har vi FTV-dokumentasjon. Det er jo noe som vi hører stadig vekk. Det er en stor jobb. Her har vi bevisst gjort det helt fra starten. At vi har en plass der vi faktisk kan samle all FTV-dokumentasjon som dukker opp underveis. Her har vi gjort det enkelt. Vi har bare laget en mappe for det, men det er for å bevisst gjøre det at helt fra starten i et prosjekt så kan vi tenke helheten, hva vi trenger helt til slutt igjen. I et prosjekt, og da tegner vi FTV-dokumentasjon til slutt. Ha det under huden litt fra starten av, sånn at når det kommer inn produkter, så kan produktarkene legges der med en gang, og når prosjektet er ferdig, så kan en i utgangspunktet ta ut hele denne mappa, få den som en zip-fil, og da har du i utgangspunktet komplett FTV-dokumentasjon. Samlet undervis i hele livstiden til prosjektet. Under entreprenørene, her har vi sett for oss at det er på en måte en hovedentreprenør som har laget en mappestrukturen her, men som vi sa, det kan brukes i alle slags faser. Det er jo ikke noe i veien for å bygge ut en sånn struktur underveis,
byggesak kommer tidlig inn, generell informasjon kommer tidlig inn, noen modeller kommer tidlig inn, så det egentlig bare å fylle på tiltakshaver, og jo noe som kommer tidlig inn, så klart. Men det jo litt sånn her, hvordan ønsker du strukturen? Så her på en måte et forslag til hvordan det her kan løses. Jeg var inn så vidt på tegninger I sted, så sa jeg at her kan jeg markere tegninger, her kan jeg gjøre en del ting. Det har du en eget område for her, så her ser jeg om det faktisk tegninger som det gjort markeringer på. Så her det gjort en publisering på noe, og her det gjort et eller annet markering på en tegning her, så jeg kan se hvor det eventuelt gjort endringer innpå. For de som har vært borte I BIM 360 før, og for dere som lurer på, det her bare en plattform for å bruke på en PC, så jo svaret der nei, og det den oppdelingen som her, med prosjektfiler og for the field, det litt ulikt her I forhold til hvordan det I BIM 360 for dem som kjenner det. Og beklager litt at det blandes litt norsk og engelsk, men I utgangspunktet så det meste på norsk til meg, men enkelte plasser så dukker det opp sånne engelske begrep igjen. Men for the field, det I utgangspunktet alt du legger der, det tilgjengelig på appen som hører til ACC, og også den kan være både på nettbrett, både iOS og Android, og også på telefoner. Så det du legger her har du tilgang til fra byggeplass. Det egentlig da den som heter for filer. Det jo bare en bit av det som på Docs. Jeg kan jo gå oppi her og vise frem. Den lista her var litt større for dem som kjenner BIM 360. Der måtte du liksom flytte imellom bestandig hvis du skulle gjøre ting. Det har de gjort mye bedre, synes vi, I Autodesk Construction Cloud. Det at når jeg I Docs, så jeg alle modulene som jeg trenger for å jobbe med Docs, har jeg her. Så for å se hvilke medlemmer som finnes I prosjektet, så kan jeg gå direkte på medlemmer her. Trenger jeg å gå på noen innstillinger som har med Docs å gjøre, så kan jeg gå direkte her. I stedet for sånn som tidligere at jeg måtte gå hit for å finne den muligheten til å komme til innstillingen. Rapporter som skulle være aktuelt I forhold til dokumenter, saker eventuelt, hvis det saker I prosjektet, de fylt opp her. Sakene kan komme fra alle modulene, fordi at du kan gå inn I vieweren og lage en sak, eller en issue, da, hvis dere har engelsk, så kan dere på en måte få et sammendrag av det her. Så hvis jeg går på saker her nå, så vil jeg få, hvis det saker I prosjektet, jeg får en liste over de prosjektene, type sak til, her to kollisjoner, her det noe som noe arbeid som må kompletteres, og da har jeg på en måte kontroll på type saker. Her står de med status åpen, og de kan jo ha forskjellige statuser utifra om de åpen, om det en kladd, for jeg kan ha kladda, til meg selv. Da skjer ikke andres kladder, men det en mulighet, og jeg har også muligheten til å kunne følge opp da sakene. Jeg kommer vel pitt litt også tilbake til det, når jeg kommer dit det litt mer naturlig å ha saker. Da. Her som sagt de forskjellige modulene. Jeg tenkte jeg skulle gå gjennom alle de her. Men I tillegg så det prosjektet som jeg eventuelt står på, det har jeg muligheten til å plukke her. Her det samme, de blandet både BIM 360-prosjekter og Autodesk Construction Cloud-prosjekter blandet. Men det I utgangspunktet ikke noe annerledes enn at den bare starter den andre grensesnittet, som BIM 360-grensesnittet, som vi ikke har tenkt å se noe på I dag. Da. Men da tenkte jeg skulle gå videre her. Da går jeg til Good Design Collaboration. Jeg kommer egentlig mer inn på når vi tar de andre modulene her. Da kommer jeg mer inn på hvordan jeg ser for meg fordelen med løsninger I dag, kontra hvordan løsninger har vært, hvordan metoder som har blitt brukt I dag, eller tidligere. Design Collaboration, som sagt, den har en hjemmeportal. De fleste modulene, bortsett fra Docs, har det. Hvis jeg går på midten her, så har jeg en sånn nedtrekksmeny her. Den her viser frem egentlig utgangspunktet alle fag som satt opp. På innstillingen her så jeg satt opp forskjellige fag. Dette brukes for å publisere tegninger, slik at jeg kan jobbe med mine arbeidstegninger på selve plattformen.
Når jeg ønsker, så kan jeg gå inn her og så kan jeg publisere. Nå jeg aktivt innlogget som RIV, men jeg kan utgangspunktet da bare bytte mellom. Så jeg innlogget som arkitekt. Det som fordelen her, det at det jo på designbiten i det. I dag når vi får endringer på tegninger, så vi ofte inn og prøver å kontrollere hva som nytt, eller hva som endret på herre tegninger forhold til forrige tegning. Her har vi en stor fordel at vi har noe som heter for endringer her. Det det samme her, jeg kan finne tegningene og alt sånt der, men jeg tenkte jeg skulle gå på endringer her og vise dere noe som greit her. Da må jeg bare bytte til RIV igjen. For her har jeg lagt opp en overvåkningssystem. Enkelt forklart så det, skal jeg prøve å bare redigere det, gå raskt inn på det for å vise dere. RIV er ikke sikkert opptatt av hvor det blir av railings, altså rekkverk og den type ting. Så det går an, ved å bruke design collaboration så kan vi bruke endringer, så kan vi si at det deler av arkitekttegningene vi ønsker å ha endringsvarsel på. Det for eksempel himlinger, det dekka, det tak, det trapper, og det vegger og det strukturelle ting i konstruksjonen som vi ønsker å ha fokus på. Det vil si at om det skjer noe med railings, så ikke det noe som på en måte for så mye varsel om at det kommer endringer på. Møbler for eksempel, det helt uaktuelt for riven og bry seg om sofaen flyttet til høyre eller venstre. Så det går an til å på en måte forenkle den prosessen når du får nye tegninger. Rett og slett med at du har en endringsmodul her som gjør det enklere å komme i mål i forhold til å komme seg opp på et komfortabelt nivå når det kommer endringer på tegninger. Jeg jo glad i å snakke om alle modulene, så jeg må bare øke tempoet litt, ser jeg. Men da går jeg bare videre. Modell coordination, neste modul. Jukse litt. Har de startet på forhånd, så slipper jeg å stå og vente på at de svirer. Her har vi jo kollisjoner. Her er det muligheten til å kunne få en sånn matrise. Ja, vi har to tegninger, en arkitekttegning og en rivtegning. Da får jeg kollisjoner her. De kollisjonene kan jeg i utgangspunktet trykke på dem, så vil de vise den frem i viewen min, og jeg får en liste bort på siden her over de kollisjonene som er. Her kan jeg jukse litt bare å si at jeg ønsker ikke å vise alle objekter, så jeg bare slår av de objektene, sånn at jeg ser bare de kollisjonene. Her kan jeg velge hvilken tegning som skal være primærmodell, hvilken skal kontrolleres konflikter med, og så kan du gruppere det etter forskjellige ting, for eksempel systemnavnene, sånn at jeg ser her at det er 36 avtrekk, og hvor de eventuelt kolliderer. Jeg har noen tilluftsventiler her, eller tilluftskanaler, og jeg kan se om det er noen utfordringer der, visuelt. Da har jeg to muligheter. Jeg kan lage saker av dem, og det var den sakslista jeg viste dere i sted. Da kommer jo sakene dit. Eller jeg kan si at hvis jeg lager en sak, og hvis det ikke er en sak, så kan jeg jo da si at det ikke er en sak, så får jeg liste over det. Dette kan jo bli litt utfordrende å holde kontroll på. Nå gikk jeg bare tilbake igjen et hakk. Da er det veldig greit at det finnes her under model coordination på kollisjoner, så finnes det hvilke issues som er laget, og hvilke issues som vi har sagt ikke eksisterer. Så hvis jeg går på lukket her, så vil jeg få alle de kollisjonene som vi mener er ikke-kollisjoner, fordi at det er sånn som blir fikset på felten. Rett og slett, det er bare snakk om at ting kolliderer pittelitt, men det er typisk sånn som de spesifikke fagene fikser på plassen. Minimal overlapping står der på en, det er på en måte noe stål som er isolert som kolliderer med noe annet. Samme med tildelte, det er saker som vi må gjøre noe med eventuelt, som ligger i liste over det også, sånn at du har kontroll på utgangspunktet alle saker som du har gjort en aktiv rolle i. I tillegg så kan du legge opp egne visninger, sånn at du kan lage heisaktvisning hvis du setter opp det. Nå har ikke jeg satt opp det, bare laget en enkel en, men du kan i utgangspunktet lage en visning som på en måte skal peke akkurat her. Det er fordi at du ønsker å når du skal kjøre kollisjon, at du sjekker at det alltid er tomt i det hullet her, for eksempel. Eller at det skal kontrolleres i forhold til en lark, i forhold til hva er gjort i det uteområdet her, som et eksempel.
tillegg så har du muligheten til å kunne lage møter og rapporter, og så er vi tilbake til akkurat det samme. Vi slipper å lete oss frem til hvilke medlemmer har tilgang her, og hvilke innstillinger ligger for denne modulen, for det ligger her til enhver tid. Bare så raskt innom møter, det kan vi gjøre hvor som helst, men her er det bare gjort et møte. Fordelen med møter, det er jo at det kan jo bli laget saker i møtene, og da er det veldig greit å vite at oppsettet inne her på møtevirksomhet har noe som heter for follow-ups. Det er at du kan velge en dato i forhold til å følge opp de sakene som ikke blir lukket i møtet. Sånn at du hele tiden har en backlog, hvis du kan kalle det på det typiske IT-språket, men du kan jo si sånn at du til enhver tid vet at du ikke har gamle, uløste saker fra møter. Hvis du til enhver tid etablerer nye møter og tar med deg gammel historikk fra de gamle møtene. Alt som er lukket saker vil automatisk forsvinne fra de nye møtene når du oppretter dem, bare ved å lage follow-ups-møter. Det kan være en fordel. Skal jeg gå videre i modulene? Da er vi på takeoff. Samme her. Vi har en sånn hjemmeside som forklarer litt hva vi gjør og ikke. Her står det step by step hvordan jeg ønsker å gå gjennom prosjektet. Den her er med vilje ikke fjernet, men jeg kan godt fjerne den, og da vil den ikke vises i prosjektet for noen av deltakerne. Her er liste over hva som er gjort. Takeoff er jo i utgangspunktet da både 2D og 3D som da er gjort tilgjengelig for å bygge opp pakker for eventuelt kalkylegrunnlag, eller som vi også har funnet ut, takeoff kan kanskje være brukt også til estimater, for hvis arkitekten blir forespurt om å lage estimater for hva det kan komme til å bli kostende, eller du kan også bruke det i forhold til malerarbeid, i forhold til da, å få ut mengder. Her er en sånn typisk plan som er gjort. Det blir litt fargekoder. Det er kjørt ut mengder som gjør at den her for eksempel er det kjørt en lengde på. Og i tillegg til det så er det da gjort et regelsett med når du tegner en strekk, hvor høyt skal den streken måle. Sånn at vi får ut et areal her. Det trenger ikke å være et areal, det kan være både areal, det kan være stykk og det kan være kvadratmeter. Volum ettersom hvordan du setter opp regelsettet når du setter opp det, men ved en rask gjennomgang nå så rekker vi ikke det. Forresten så var det det en Paul sa, det kommer vi tilbake til i neste uke. Så kommer vi til bild, den er litt større. Det er det samme her, den har en hjemmeside, så vi får fort oversikt over hva som skjer og ikke. Her er det tre saker som har gått over tida. Det er noe som gjør at det på en måte blir veldig viktig å ta tak i, og den viser seg ganske raskt i oversikten. Her har jeg tilgang på ark, hvis jeg har publisert ark. Jeg har tilgang på den som kaltes docs eller filer, så hvis jeg trykker på den, så vil den her bli akkurat likens med de filene, den mappestrukturen her, likedan, bare at jeg står i bild for tilgang på filene. Her er sakene som har med bild å gjøre. Eventuelt skjema, sjekklista, den type ting, ligger her. Bilder. Bilder er en egen mappe her. Det er egentlig ganske greit. Du kan finne bilder helt uavhengig av hvor de ligger i løsningen. Man kan spore dette bildet til hvilken eventuelt sak bildet hører til. For du tar gjerne og lager en sak, så blir bildet liggende som en egen mappe, sånn at du på en måte kan gå gjennom og se. Sånn at du trenger ikke å lete i alle sakene hvis du mener at jeg tok et bilde, jeg husker ikke hvilken sak jeg la det på. Så kan du gå til bildet her, da vil du automatisk få detaljene her, og du kan i utgangspunktet også finne referansene, så at du finner hvilken sak, og du kan trykke direkte på saken, så er du helt inn i saken, og finner ut hva er det som er gjort og ikke. RFI-a, Request for Information, altså forespørsler underveis til byggingen når det er mangelfull informasjon, eller du er usikker på den informasjonen som blir gitt. Kan du lage inn i RFI-a. Her er samme møtene igjen. Du kan lage innsendinger også. Jeg hoppet ikke over den. Men vi har også innsendinger som er en mulighet, og det er på en måte litt som symbolet viser det, når du på en måte skal ha litt sånn formelt dokumentert at dette er en godkjent tegning. Jeg må så vidt innom det. Men Paul, hva kommer i fremtiden? Dette er en liten sneak innføring i hva som kommer.
det å få en modellvisning av fremdriften, det kommer. Det er en beta. Den er ikke så mange som har tilgang på, men den kommer. Så har du også muligheter for å ha objekter her. Da tror jeg begynner å komme gjennom det meste, bortsett fra kost. Kost er egentlig veldig tung modul, men det, i prinsippet så er det produksjonsoppfølgingsverktøy for prosjektet isolert. Da tror jeg har jeg raset gjennom, prøvd å gjort alt jeg kan for å komme inn i en halvtime, men det var ikke så lett. Gikk fort på slutten. Jeg er sikker å holde på det dobbelt av tida. Jeg ser alle er med oss fortsatt, så det er tydeligvis verdt at vi går litt over tida. Det har kommet litt spørsmål også, vi skal ta de etter hvert. Jeg skal bare sette over til min skjerm igjen. Og da får du se om du ser riktig skjerm. Da er vi inn, vet du. Ja. Liten sånn oppsummering. Det er mye i plattformen, og vi, Frode Thomas, kom gjennom det meste, og det var det som var litt hensikten i dag, å se på hva ligger i plattformen. Du skal få oppsummere litt, Frode Thomas. Jeg skal bare ta litt til på hva vi ser videre fremover. Det neste er Autodesk Takeoff, hvor Frode Thomas går mer i dybden på den, og hva vi kan gjøre i forhold til mengdeuttak direkte fra prosjektdata og modelldata som ligger da i ACC-plattformen. Så fra 8. oktober så beveger vi oss litt mer over til arbeidsflyt i prosjektene. Og vi tenker da å ta med oss ifra Revit ved hjelp av Navigate, en tegningsproduksjon direkte mot ACC-plattformen og med en godkjennelsesrutine og hva vi kan få ut av det med tegningsproduksjon i form av PDF mot ACC-plattformen. For PDF er fortsatt med oss, som vi også så i visningen nå. 15. oktober så tenker vi også arbeidsflytt, tverrfaglig samhandling. Da drar vi med en kollega til, tenker jeg, sånn at vi får flere fag som kan samhandle. Og 22. oktober så tenkte vi skulle ta det derfra og videre til samhandling mot byggeplassen og hva entreprenøren får ut av det. Skal du ta en sånn kort oppsummering på hva vi har vært gjennom nå, Frode Thomas, og så skal vi gå litt over til spørsmålene som er kommet inn? Ja, jeg har vel prøvd å gi et bilde av den uetterviede skyløsningen som dere ser. Med de tilleggsverktøyene som finnes, med både med å kunne bruke samme plattform til både grovtegningene dine, men også en publisering av det, sånn at andre fag får tilgang på det, og en kontroll av modeller. Det var det jeg sitter igjen som på en måte den store hovedbolken, og så har vi jo da muligheten også for å bruke den i mengdeuttak i forskjellige faser, og også i forhold til bygging. Det er vel den hovedgjennomgangen. Det som kanskje ikke ble belyst nok, og kanskje jeg var litt for teknisk på noe, men det som er viktig også i løsningen er jo det med tilgangskontroller på alle nivåer, og det med muligheter for å ha malverk på veldig masse nivåer, som gjør at når du har bygd opp gode strukturer, så kan det gjenbrukes. Hvis vi går litt over til spørsmål og svar, så er det første spørsmålet går litt i retning av det du var inne på slutten. Hva kommer videre fremover? Og det er spørsmålet går på da BCF-håndtering og BCF-rapportering fra ACC-plattformen. Det vi kan si er at det er under utvikling. Autodesk har forstått viktigheten av å få det på plass. Og han som har spurt er også med i loopen litt mot Autodesk faktisk på å viktiggjøre, og ikke bare viktiggjøre, men også litt hvordan det skal fungere og hvordan det skal fungere. Ja. Det skjer ting der. Vi er sterkt på Autodesk vi også, for det er noe vi også er veldig opptatt av å få på plass. Neste spørsmål, Frode Thomas, er det maler for møter? I utgangspunktet så kan jeg vel si at det finnes litt sånn systemer for å vise frem hvordan du skal lage maler. Men det ligger liksom ikke maler der, sånn at malene bygger du opp litt selv.
Ja, okay, men du bygger maler. Men da vil svaret bli ja på sikt, ikke sant? Sånn at du får ikke en løsning med en møtemal, men du etablerer den møtemal som du gjenbruker. Mm. Så du bygger opp dine egne maler? Ja. Ja. Blir sakene fra møtene til issues? Det helt riktig. Alle sakene som i et møte blir som en issue. Så de vil komme i den sakslista når de kommer fra et møte. Men de blir på en måte flyttet fra møte til møte da, når du har follow-up-møter, sånn at de på en måte lever helt til de blir avsluttet. Når du avslutter en issue i et møte, så ligger den også i sakslista di som en avsluttet sak. Et spørsmål til som kommer, og det er: trenger eksterne underleverandørene, med andre ord, spesielle lisenser for å få tilgang til prosjektet? Ja. Det er jo lisensstyrt, og så er det jo litt spørsmål hva de skal, men det er jo en av to. Enten så må jo den som har siten eller har området med prosjektet på gi tilgang til lisenser for det de trenger, eller så må bedriftene hver for seg ha lisenser. Det kommer litt an på hvilke moduler, for det er litt ulikt fra modul til modul. For jeg kan måtte legge til litt der, for å delta aktivt i prosjektet her og svare på saker som oppstår, gå inn uavhengig av hva du er tildelt, men hva du har rettet til å se i prosjektet, få tak i dokumentasjon, ja, så må du ha en lisens. Men det skal også sies at man kan eksportere noe ut av systemet her og gjøre det tilgjengelig i en gitt periode hvis det er noen som bare skal ha tak i deler av prosjektet, deler av noen tegninger for en kort periode, så finnes det muligheter for det. Men er det en underleverandør som skal være aktiv i prosjektet, så vil jeg si at han bør ha en lisens, ja. Var det noen riktig svar, tror jeg? Det er nok det. Og så er det også spørsmål om framdriftssporingen som er under utvikling. Det er mulig at vi ikke kan svare på det enda, men vil det være en 4D-løsning? Vet du det? Mest sannsynlig. Sånn som den har blitt demonstrert, så er svaret mitt ja. Men der tør ut vi, for vi får jo det samme fra Autodesk, at de lover ingenting før de har presentert det som fullgod løsning. Men det vi har fått presentert per nå, så er svaret ja. Det er også et spørsmål til rundt lisenser, og det er det med bring your own license. Det er jo, mulig fra de som sitter i Revit. Men nå må jeg innrømme at jeg ikke husker helt det heller, om det er mulig på Bilt. Jeg tror ikke det på ACC-plattformen, eller var det annerledes på denne med BIM 360? Husker du det? Der ble jeg litt usikker selv. Det som jeg mente som er utfordringen, det er vel den docs. På de andre mente jeg at det var bring your own, men ikke på docs. Du må ha tilgjengelig docs fra prosjektet, men de andre modulene kan jo ha bring your own. Vi sjekker det opp. Du ser mailadressene våre her. Jeg ser det er Roger som har spurt, så jeg sender et svar på det, Roger. Hvis det er flere som gjerne vil ha svar på akkurat det, så send meg gjerne en mail, så skal jeg følge opp det. Dere ser mailadressen min er den nederste i skjermen nå. Er det andre spørsmål? Jeg håper at vi har klart å besvare de spørsmålene som kom. Da kan jeg legge til bare til slutt. Det blir tatt opp og opptak av BIM-teamene. Det finner du under nyheter og events. BIM-teamen, og der får du to highlight av valg, hvor det ene valget er å se på tidligere opptak av BIM-teamene. Står det egentlig bare å si takk for at dere deltok, og riktig god helg til alle. Det nærmer seg veldig der nå. Takk for tida, ja. Så får vi god helg.